hei tid, så vi atter her vi en mye parti av Gjerstamal, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøe, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vær hjertelig velkommen til hendaparten av Gjerstamal. Og jeg først blir Paul, hva ligger Gjerstamal da? Ja, det hatt vi tog som stender og åpenberingen nøytjen. Da han skriver fra vers 6, jeg lette okkon gledast og fegnast, og djev honom dårdena. Tog Brittleip Lamsen seg komme, og bror hans gjør seg til. Henne givet jeg lette seg i funt løgnklæge, rønt og skøynande. Løgnklæge rattviseverskene heilager. Og han sier vi med skriva særlig til som bøyen til brødlandsnatra Lamsens. Og han sier vi med at det inne sånn og årgods. Det særlig at uttrykker at henne, altså broren givet leta seg i funt, løgnklæger, rønt og skøynande. Og så kommer en tankasteg her at han fyrir. Løgnklæge rattviseversk innan heilager. Ja. Det var nu framme mot det jeg ser opptøkene. At dette her ble så dyrt bare for meg med en svev og jeg vakna av det samhøysene og for å hitte sin dretter hver det sted og hva det måtte være mønt vi og om det mest ta det som vi skulle genge nå eller det mest nå tøyna vi i. Og så får jeg også om det som stender i Titusbreven, at til nå vi tar avvokst tikkere, sier han, lokkere, og tid vil holde gjørt, og enden av et lov. Så jeg knytter det til hesa tøyna, at dette fina løgnklæge for høyte rattviseverskene høylager. Så altså den tøyen, og man lever her og nå, den tøyen tar bare avvokst, og det stender her vidt ved høylager. Og enden av et lov. Ja, det øyelig dyrabarst det Og det jo den aller sterkeste mynden som finnes av samkomne, eller av kyrkje hans herre, til at vi bror hans herre. Det det mest personlige og det mest intima som huksas kan til bror og brukkamera. Så det helt ommedelige dyrabarst, og for nok så nekk von åren skyene, det har vært akkurat det verset som du leid ent at om løgnklæg i henne. Og jeg vet vi vet jo til at en bror, hon var jo pinta. Og her det som han tåsar om. Men det som så spesielt vis når pinten, alltid selv at dette her viser øyla greit, hvordan nutøyen og avlegging grunn inn i hverstanda. Hvordan det som vi gjør nå, av rettvisesverskene, at det fylger vi okken inn i avlegging. Så man tar ikke være tog at vi får ur togene, tar vi kom trygg av Jesus, og en nødt tog berger jeg, og innere menneskere som Kristus og Jakob, ved under den her, og det løyve som øye, men hitt løyve, det gamle, det ferdig, ja. Og jeg snakker at jeg grep inn i hese sånn vintene. Ja, ja. Jo, det man kommer jo alltid til det her, at det skjønnelige tøymlet, men det avskjønnelige avvet. Og vi her i tøyene nå, men vi ber på avleggene og jokken, vi ber på dette nødja og skjønnelige som ångat du kan færast, og som fyllt vi jokken tar vi fær ut ur hesten heime. Og dette her som dette skjønnelige som tøymlet, altså lika med tjåkon, det færre, så det avskjønnelige,
det evige, det andalige som bor i oss, som vi da finner vi trønner av Jesus Kristus, som alt hans versk, og det fylger vi oss. Og det alltid øyelig avhåverst, og eisne, jeg vet ikke hva man skal si, men verst er også om i gosser. Ja, og så tog jeg øyne til at, som du nevner her, som jeg nevnte i fyra grunn 4 og 5, ganske, men enten av 4. Her så vi nettopp etter her som øyne prekvata. Og til dette her som vi skal lykke lese. Jeg har alltid dette sørste verset, oi. 17 Korint 4. 17 Korint, kapittel 4. Og han kommer til her endelig og nyestovene. At han sier til at vi har ikke skjønnelige for eia, men hitt av skjønnelige tog, hitt skjønnelige tøymlet, og hitt av skjønnelige evet. Så det vil si at det dolta mennesker gjørste okkara, som Peter sier, som bor og ligger med okkara, til evet. Og det stevner fram, bøyna løy, til det som kommer skal. Og til syndafrutt, til innere mennesker som føtter av gode kan ikke synda. Det er ikke som føtter av gode, altså, evet kan synda. Og så har vi til oppgave at for å kunne være vi på det, om vi må bruke seg, akkurat, ja. Å være vi på det. Nettopp, ja. Og til å øyne gjør møvlet, tog jeg at vi har sinne Kristus her, som det stender her og i 4 Korint 2 og her i endene, vi har sinne Kristus her. Bare en konstatering av vereløygene. Og til så hovedet, da vi nå også om deg som lusta, som og godspøtt, og som lusta fire at grypa det evige livet. Så sier han det, grypa det evige livet. Ja. Jeg grypa det nå, og leta til å være rående. Jeg tar ikke å si vi ætlån tar møvløyken til hever, til hever møvløyker til at få å kunne være som et øye være. Men her jo en hverdag som vi døsne vita, at halte kyrna som at andan og så framveis. Så det ikke alltid, som vi pleier å si, så nevnt, altså. Jeg kan ikke nøyta, og det også daglige spurninger som jeg får her av Facebook fra Sistjon, som vil jeg få vite om det nøyet å være så her strongt av holden, og hva utveier og i løyven og fire å være løster fra at være dominere av holden, og til nettopp det som vi sutja og i det nøyja sattmalene, at her det mulig. Akkurat, ja. Ja. Ja, helt sikkert. Jeg husker eisen i snere sambanden her, det som Peter sier i 1. kapittel i Ørebraudene. Vi kunne si her, fra vers 3 her til dem, at alt i høyre til lov og Guds øtta, hever guddomlige måter hans giv i okken. Vi kunnskapen om han, som kattler i okken vid dård og kraftsøyne. Her vi hever han giv i okken henne største og dyraste lyfte, fyra tid vi heimon skulle få lot og guddomlige nature ta til flutja borste fra spittlene i heimnon som kommer av gyrnt. Og her sutja vi så akkurat dette her, kvann vi venta vid. Og gyrnt, det dekkar så utrolig breit spektrum i okra livet. Vi kan ganske halta til avhengighet av en eller øren og sånt, men til eisene, ta vi vil trætast og vinna et trætmala, ta det eisene gyrnt i okken som vil ha rett, og vi skal vinna og etter. Men han blir ventet om hvorste fra tog. Eisene togslænen av gyrnta, og det var en under det som han sier her. Jeg flytter fra spiltene i heimen som kommer gyrnt. Lett jeg tenker til just i ene vi uttrykk tikkere av vise dikt og diktene kunnskap
og i kunnskap og frahalt, og i frahalt og tål, og i tål og Guds øtta, og i Guds øtta noen brauer kærlega, og i brauer kærlega, kærlega til ødel. Og så hetta her som kom til mun, at ta hetta finst tja tikkun og eikast, leter til at tikkun ikkje standa ikkjesleis, eller ofruktbør og i kunnskapen om Herre okkara Jesus Kristus. Og alt det der som vi langt av å ha fram i her, alt det der knyter så helt ena standan til dette tøymlige og til evige sammanna. Til her vi ute tøymlige, og til her og i avvoksen, som du har nevnt, jeg begynner vi, ja. Til her og i god innskje, suttja, søyn, ekne avvokst. Og det som så blir så avmeddelig interessant vi her løgnklaunen, altså brukerklaunen, tja bruker her, at det rettvises versk hina heilagra, og det vil så si at det bare det versk som han viskar ui okkom, og som vi vilja leta släppa fram. Vi kan vänta att vi väntar rätt. Bort fra spitteln i heimen som kommer gjerne, og i måter hånden som er fotlet av nøye og miskon og kærleika og krafta. Ja, i grunden er så venter jo alt overtan vi det antallet venter overtan vi tog som vi har jo noen der. Og jeg tenkte at jeg nevnte at det er 5. kapittel i Janne, og det sørste versen er her. Så sier han så mye nekvært, i vers 16, at heretter kjenner vi til ånkan etter holten om vi så har kjent Kristus etter holten kjenner vi til han jo ikke langer så. Og så, om tog ein og i Kristus han ikke skapninger, i gamle færre og til vår nøyt, og alt til fra gode, som vi, Kristus, samt i okkon, viser sjálvan, og gav okkon tjenest og satt her inne. Tog Kristus samt i god heime viser sjálvan, og tilroknar tar man ikke senter torra. Og han har lagt ned i okkon år satt her inne. Vi ta senter på i sted Kristus her, som det har vært god og ja, men til vi okkon, vi blir sterk Kristus vi satt, vi god, så kommer det som jeg husker om Janne, som ikke var enten av 4. kapitlet, men enten av 5. kapitlet. Han som kjente ikke synd, gjør det han til synd for i okken, for at vi og honom skulle være rattvise gods. Det er det. Ja, akkurat, ja. Det er rattvise gods. Ja. Og det kan ånden altså næsta vi, altså halte kan ikke skjæla rattvise godt så jokk. Nei. Og tog det til gjernast. Ja. Det får han ikke gjøre vitta. Og til en så trygt 18 for at som goddomelig, altså tog hun ofta så tors for akkona grupa, så vi hoksa tøymelige, og ikke avige. Akkurat, ja. Og alt det her som han kommer inn av her viser at det er en sånn løgnklæge som rattvises verskene heilagra, det har vært framlagt her. Så det er hemmelig vi jo fullkomne, altså. Her er ikke mer etter framlagt, som så. Det har vi hoksa om det. Vi var ikke andre okkon, altså. Så vi der, og så han vidt, og Jesu heime, og han kom her for å være så vidt, og utkjent, og Jesu heime, og vi for at han sa det, for at vi skulle være som han utkjent, da vi kom hjem. Akkurat, det er ordentlig godt, ja. At det er så utrolig hovedtakende også. Ja. Jeg leser også om disse veldig klettene her som tar form av til tempelet, det gamle tempelet. Her var ikke høg, altså. Der var fullkomne setter og i muren, her så der var atleier, og så skjøt det der, og så lette det der nasta, og så
Så har jag spelat fullt först. Och hatt det också en mynd av tog som nu för fram. Vi åkken som tryck var Jesus. Ja. Jeg har ikke anbrukt fra at jeg kom ur gråbrotten. Nei. Og ble brukt da. Nei. Det er rettelig avhåverst. Ja. Tog at rett at du er skilje i middelen faktisk da. Tog sjølvande eisne målet til, og det jo vi heilavgjeringsene gjør, at vi ble mer byggven og bonast da. Og som jeg omkring før har sagt, jeg har bare en person jeg kan huske om de her prosessene. Han sitter her. Han sitter i hasalt nå og hjertet inn. Ja, og jeg mener, det er sjølver, altså. Ja, jeg kan ikke blanda meg på i prosessene til øren. Nei, og det kan ingen av kan blanda meg på i prosessene til hver øren. Men jeg har jo aldri for mer. Ja. Men så er det hin søyan av særkjene i samband med akkurat likam som hessa notten av snøy kom inn i myntene. Ja, så langt som vi ikke kjente han, så var vi dock räkna. Alltså inte vet så inte var dock räkna mer. Akkurat, ja. Ta vid kom och till tryck var han. Och ta bröttest åknarskapen. Önskan vi som dejliga lika mjölk. Så ta nu tempel antans. Ja. Det är akkurat det. Och jag blev så otidsen av oss ner att jag sa han firmer gänga här av Jerusalems sköten och färra voje om lejta till dig som tar av han och ta strejm av lansare. Så sa en firmer att det här kvoi han sa inte så färre ut och hej ångat ord. Alltså 8 nå. Nej. Men jag lyckades kunde läsa vissa ord alltså. Som var en einborn sån här från Färjsjön. Så fallt sig så in om skällig alltså. Och in i det här likam som var höjlagt. Så här bor vi höjlanten. Och det var han som han var kommit att bära åkken och säga åkken ösne. Och Johannes tjeja, är det det? Ta han säger en systen stora dag högt nästa av Jesus löfte. Och man kurtister kommer jag till mun och drätche. Och så säger han, jag löjv i hans skulle som skriften har sagt, renna strömmar av livande vatten. Ja, detta säger han om åkken som tryckva av han. Ja. Då höll jag inte vers en, då Jesus vers en var en fullkommen. Så allt det här hände att han har kommit till himmels. Att han har låtit vers. Att höll kom och tog bäck på gott samkomman som var ta i hjörn. Ja. Och gör det också till livande stenar och i den här templen. Jag har också tagit så Petrus säger här. Han säger här ja. Vi kan ta från första versen i ören kapitel i 4 Petrusbrevet. Han säger lägg till av allan önskap, allt svik och hygg, alla övund och allt bergtal. Og så vil jeg rett try en så nøyfødt bøten etter henne oblanda av mjølk årsens, for at tid av henne kunne vaksa til frelse. Og oblanda mjølk bare til et øyelig sant uttrykk. Så satt hun og smakka herrene gåver. Men så sier han, komme til hansara, hin livande stein, som vust vrekare av menneskjon, men god til utvalder og dyrabærer. Og lete tikkon sjolv, som livande steinar, bygge upp till antalet hus, heilajan prestaskap, att bära fram antalige offer som vi Jesus Kristi taknas gode, og skal tenke den neste verset vi, at du skriften stendig jo, eller ikke si en hoddenstein, utvaldan, dyrabæran, tann utrøyre han skal altså ikke være til skammar. Det som er så hukse om vi ser prosessene som vi er jo i, som oppteker okkon öll tryggvande, meirla minne, vi kjenner drotten i middelen, alt det der. Ja. Og vi først vi helt her oppe, og så finner vi dere delen og natter. Ikke tog at det pjøst ikke å være så løsne, men meira vi har fyllt ved kunnskap som Peter Essen taler om han, så sørger vi til at det er ikke så nekve jojo-turer og i løven og jokene. Men det som han sier her, nå var det sånn altså, i gamle tempelen, at det var ikke anpåbrukt av her, det hva det som krevst av oss.
Og det så genialt. Det så snilt oppvoksa av færgene. Du vet kunne huksa, akkurat som jøtene, hva slag vi ikke gjøre for at vi kunne ut innan verskgodsa. Og det kunne vi eisen huksa. Men Sverre her, at det ikke oss. Og lete tikkun sjálv som livande steinar bygge oppa. Det vil si at vi bjørt ikke finne på alt mulig snilt og vel opphoksa, menneskeslitt, men det her at han tidsbygg vi okkon, og vi gjør okkon iver til løyve, og lete han sleppa å bygge okkon opp, og gjør okkon til det som han vil. Og det så avhåverst. Det ikke en spurning om å bruke tøymer i bøn og faste og å lese opp og nyere, men en spurning om en hjertens holdning, at leta seg av hånden være bygden opp. Og her har vi alle muligheter. Og til takk av høyt. Vi prøver ikke å være Paul Ferre, eller Daniel Adol, for å kunne være i disse prosessene. Tvørste måter, da. Vi i akkurat egen for enkelte av oss, men Livan Steinar, han slipper at A gjørende vi mennesker alltid så lykker Kristus, ja. Men så øyer vi en gode kone, ja. Som akkurat vet hvordan vi skulle være. Og hvis det ikke var en verløyke, så har vi tatt en kone. Vi så i opprørende lykke, altså nå også som han som stavner i tunnelbandet, til god sjalvår. Vi og mynd av Kristus og samkom. Det henne han også om. Ja. Vi som vi tar så om. Akkurat. Og så tar jeg en kone kjær, så man ikke lever opp til at ikke akta året og ikke lykke sånn. Ja, så brøyter hun seg selv. Til å vinne hente mannen som ikke vil akta året. Og det er sørst jo i 4 Petra, tror jeg her, at han tåsar om disse kvinnorna som hever en mann som ikke vil akta året. Og han bygger henne om at ikke være sånn jeg opptid vi tar 8 prøye. Det er heller honom ganske skala. Men prøye tog ikke være dolda mennesker i hjertens. Vi tog spek for å stille anta. Og for ganske prøye som god til ekkelig at døra barst. Og det ser at så suttje til her at hon vinner mannen. Det er øyne som at, ja. 8 år så vinner hon mannen. Ja. Vi tog, ja. Men hatt det her å gjøre, altså, hatt det aldri Kristus kunne ha sagt ved okkon, et eller annet gavtidje, at han ikke stod røntene og jesene, så tar jeg sånn seg vår i løy ved okkara, så har vi han affæra tid. Ja. Og han sier okkon, bøgnløys, hvordan vi skulle være, hvis det nå tattar å vinne, Gjersta kono søgnare, så sier han, og vi tog bråten her, og til å bo bare mer fra, hvordan er grønlige herren å få okkon som nå er menn, å være som han, mer og mer, for først og fremst i for ekne kona. Så hun er rett til det. Ja, jo. Til sannhet, og det er jo den sterskeste relationen som finns till hemmen till kona med åra. Det forhold till här. Annars halt det här sjåvant ut att vi är inne i galtande boa vägar. Men det är galtande att vinna människor. Och i bror kärlekan till ödla. Akkurat, ja. Och i verkligheten så är det snur sig om. Det snur sig inte, som ofta har sagt för om byggningar. Det snur sig inte om läresättningar först och främst. Den fullkomna läraren, hon kommer från honom, och hon sätter okkon i frälse. Men människa lära på imska måter binder. Sjalt man ska eitast av vera. Vi kan godt säga att det är som Guds ord lärer. Men är det så lösta människor, så sätter människor frihet. Och vi tog liven och i okkon. Okra relation till människor. Sjåvande först och främst de som står närmast.
Men eisen hela tiden, til det som Herren, til avvoksteren, og i liv i okkara, til at ånder, jeg husker ikke om det at vi kan krosse av, at vi har vunnet så og sånn og så hvert da, og det kan være helt ekstrema, man tror det likt, men jeg kjenner folk som har haft øyla svara rønter at han nå at det er akkurat så var noen, men det snur seg om at det er dulda mennesker hjertans, som vinner andre mennesker. Jo. Ja. Men han som älskar kone så älskar sig själv. Ja. Det ska förstå han om. Nej. Och bara till dem in i mitt liv. Så är det så med en nejut att jag älskar kone mina. Och hon jag ska se om jag hörde om Brindleif. Det han just sig vi älskar han nu han kan ska losta och vad är det då? Att han säger to är ankat när man rätt med löve. Det är Jesus Kristus ha. Men vet du vad så är gå vinner då? Och ta vi kommer se man ta var han inte förlov Jesus ta hat heis funnit kvar annan ta vi Sjuraberg 8 tror jag. Det blev så kött att han. Och jag lärde jag mötte en nekva av tog mannen, alltså. På en måte var han som löjtade och fann och fick viner. Akkurat som vi blev viner på Sjuraberg. Så blev det också en viner satt i löven och man kan höra kött också vi tog så ofta logiskt alltså så kunde vi halta till att vi har lov till att älskar han mer än vi älskar kona. Men det kan bli obalans av oss när. Hvis vi halta att vi är naturliga människor. Men hvis jag bor ut i inre människan som det inte ger till han som är akkurat lov va så är hit självande att komma fram som jag vill nästan säga som en självfylltja. Jag tar i årsök att godet han som viskar och jag ber jag vilja och viska efter gåva vilja så innan. Så för ingen pastor och särskilt den pastorn som råkar kona är loja för det här vi följer Kristus. Det ska vara på en motsatt. Ja, sjåvande, ja. Nej, det är bara så ting som kommer in av lojerna och som då ösne skoar in och i köra människor som öppnar sig för det här. Ja? Om det kan vara medvårdet, att det kan vara en kona och troblögar som är nekvar i det, är att att tjuna lögn i halvt ja? Alltså, det är allt snurs om människor. Allt snurs om relationer. Ja, det är det som är. Ja, och den enaste som kan förena samla, som man säger i Efesosbrevet, samla allt till ett och i Kristus, ja. Det är han Kristus själv, ja. Och tar vi så inte hem det där på det. Ja. Hvis vi får så att det stora relationer kan man säga. Går så långt krutchast i mot kvar nörron och har alltid gjort det. Är det Kristus? Nej. Det är det inte. Vad är så svära till heimen och det? Till det samma som det alltid har varit. Så gärna evangeliet kom fram. Till evangeliet glädje bådskapen om han som gav sig själva för oss för att kunna ger oss till heil människor. Och heil människor de tåla. Och vi är bara heil i honom, men heil människor tåla att det gångst öron gott. Heil människor har inte törv att skulle ändå hava till som hinni hava. Först av könligen eller okönligen tinkorna. Och relationer är till alla tøyen här. Det är från tøy mest intima mellan man och kvinna och så fer det till statsledare och folk i London som kan vi bruka London och pengarna på i det. Där står det tjånar, brukar pengarna på herna. Som är fullkomliga och emot Kristus, ja. Och det är en fyra att pengar var brukta till nejna och i hemnorna. Men jag kan bara huxa om mig själv, alltså. Och jag kan leva han och jag kan kundgöra han. Jag får inte kraftna av någon. Och det nyttar heller inte.
Det bara Guds kärleika, uttryckter och i jöknen hans egna böten som kan vinna ända heimen. Jeg jeg var helt unger da jeg leser om kvekarna. Ja. Og det var en antallig rørsla som tjekk, det stod at jeg gikk på i til at nøya som det gamle satte vi så lite som muligt. Og så var det tvær viner, annar var øyla velhavande, og hin var en kvekkare, og tog øyla gauver prøver i herran. Så en dag nå stendte resten her i sin kvekkaren, og tar bytja en nytt hus, øyla flott hus, og det drassa inn, og ble möblera. Og han stendte her og smøylest, og gledest. Så sier resten her vi han kommer fram vi, vineren. Hvorfor stendte du her og smøylest og gledest? Det ser ut som du har en ekte glede. Ja, sier han. Annars ikke steg her. Jeg gleder meg iver at det tar vi så løyt av ætlån hæs. Ja. Sier jeg. Akkurat. Til ångat færre framme. Tog jeg opplevde som baden. Jeg vet at alt nok, men ångat var nek. Akkurat. Og til han ber om var ikke salmål. Jo. Kvarst røydjedømme, eller fatagdømme, så han stjål, eller røydjedømme, så at han haurøydje seg, altså. Ja. Det akkurat her, altså. Det så tar vi så kommer att till rättvisesverskene som lynkleien, ja. Ja, nu är vi den jag tror jag. Ja, ta liksom som grundton och just ner, ja. Och så är det det här, alltså hur vi i för en öron, alltså. Ja. Och i bäge och i man kan se det lilla och i det stora. Alltså kvar vi, alltså vi har så öl ofta linda till att isolera oss. Bäge som einstaglingar, men eisen som balkar, själva som balkar kanske. Och det tog han eisen avvär mot fördomon och pastakänsla. Det är Jakob som gör det. Men jag huxar eisen här om jag säger lynkleien här, hvis vi tar det från 4 Korint, tror jag. Här 4 Korint 3. Här som han om alltså är grund kan och angeletja. Ja, låt mig lukka säga att läsa det från vers 20 att efter till nya Gud som är i given har vi som visur byggemästare lagt grunderna och andra bygger av henne och den grund som han lagt till alltså evangeliet, glädjeboskapna. Men så säger han en och för sjutje till hur han bygger av henne. Era grund kan du angeletja henne och lagter till Jesus Kristus. Men, sier han, om nekar av hesa grund bygger vi gudle, silvere, dyrunsteinen, etla, tre i hodje holme, så skal komma suttjas hos versk eins og kvars er. Dævren skal vise det at vi har vært åpenberar i elde, og hos versk eins og kvars er skal eldre røyna. Være versk jo ein hever bygta grunden standande skal han få løn, men være versk eins og kvars brent opp skal han missa henne, altså lønna, sjálvur skal han ta over frelster, men som jøgnen eld. Og så spyr han videre til ikke at det tempelgods og antegods på utekkene. Og det som så hukser om, det hukser med sjálvan inn i dette her, helt avmedelige glad for at alt det som av meg sjálvan, at det har vært brent bort. Og det har vært forferdelig himmel å komme til, hvis alt det som ikke tåler elden slapp vi inn i himmelen. Så detta som kan göra som man öde hör tala att man snackar om eld och bränna upp allt det här. Det är välsignelse. Du tar alltså nu vet jag inte hur van vi har gymsteiner och broarklappning som jag brorna. Men gott och silver och dyra stenar. Det är väl huxande att det är ju pastor av tog som kommer att vara en pastor av lynklävnen. Som man säger på den ena där. Men ja, faktiskt när det börjar vi att så det tymliga tygen här och nu hon griper in i att la vara omfämt av till avia. Alltså det är ett sammanspel, inte ett enten eller,
Men det fullkommen sammanspelda. Og her må man bare så att du vita til at leta vid okkom bytja upp. Bytja vid vi tog som han gjør, det stender elden. Det stender til røntna, og værer og i alle rævere. Så det ikke lykka mykje hos okkara liv, og en og hver hukse om seg sjølva, først og fremst om meg, hos vidt livet okkara liv, og i sånn heime, som tryggvande mennesker hukse om. Altså, til å si at og i sånn brått nå, og i 4 grønt bra trøy, sånt og det, ja. Her vil hodj og halvår og tre og strå et eller annet. Ja, ja. Det halte. Ja. Det halte. Ja. Og tog sier det til at det veldig glede at det bare vil brent vekk. Ja. Det tog slipper ikke og gjør noen det som god vil ha kommer gjør noen inn i sin himmel. Halt halsen slipper ikke. Nei. Så det er en utrolig hoksande å komme vi inn i vinterna. At høres vi som tjener herren skulle finne på å bytja i hodj og holme. Og jeg også særlig at jeg lovet livet som familiemenn i 4 år og konen. Det er jo det som sier bøttene noen hva en tøtning herren er for oss. Ja. At det må være og her stråkar som jeg var i min hoved at jeg også om kjønnerleie at vi vita som øya antagods hva anten gauteker og løyver okna hoksa til ære for herran og hva anten ikke gauteker og løyver ikke okna hoksa det som ikke dårlig herran. Alt dette her er jo akkurat bruvor og vittne til. Ja, akkurat. Altså akkurat det bruvoren er vittne til akkurat lov. Og herren ser okkom bære i Kristus. Men de som vil leve i midtelen, de er vi sett til å være firedom for. Ja. Og i løyven så er vinna de som har herren og til at frelsa, at de vil ha frelsa med kjøren til. Så jeg vet ikke at det var ikke for mer som har møyre som er eldest, og møyre som er kommet ut til folk, og kanskje minne kommet ut til folk. Jeg har en nekt tryggvante som jeg har kontakt med daglig, at to stender skuld, bare til vis og favvis. Altså, du hever ikke løyve til at bare behandla etter din egen hoksa. Nei, det er akkurat her, ja. Jeg husker etter at her, nå sier du om at det er 3 hodj og holm, at det er halte, ja. Og det er en vanskelig år vi at når åren halte, at vi først så viste det til akkurat likama. Og det er jo ikke noe galt akkurat likama, men det som så liker, som oftast 18-4, ja, det er det naturlige gyrtene eller troene som heter halte i hever, ja. Og her kunne man så sagt at 3 hodj og holmer, det er kappingarhoer, til strøy, til klanter, det er egen vilje og alt det. Men og i mynd okkom til at jeg slapp av fylgja vi, så var det ikke himmel. Til himmelen er det fullkomne. Og til her, at det hver enkelt er okkom, må i for herren, i for hon som bor innan og korrigera sig självan alltså. Ja, hej var så öjla näck nämma ja, det bara kom sport Paul. Paul kan du inte säga man akkurat hur jag ska leva. Han vet ja. Ja, men han brukar Paul. Ja, och han brukar Daniel och ja, ästna. Han brukar Anjo och han brukar också. Ja, och ofta kanske tar inte vid auto. Ja, och ästna ett här som vi har också som snacka om brukar komma. Ja. Till att det är hon som tår att säga att man inte står att säga. Så här? Ja, det är pura sånt där. Det läser alltid rätt det. Ja. Det är helt en standard att Herren ska vara så omsorgsfull att ge oss akkurat han rätta
Till att toina och i troncha. Han fäljas vi i löven. Ja. Det må han säga. Det akkurat det. Det är och som han säger här och i Galaterbrevn och Lukas kanske ta till vi här och nej, det är här man säger att det här är inte kvinna eller män, själv eller frälsare. Men det är öll ett och i Kristus, ja. Och då säger vi i Kristus är vi så alltså i Kristus är vi öll ett. Det är alltså och vi är så ju sett här. Att lycka, ja. Det är för gott det. Det är för gott, ja. Ja. Men då nu läste vi chatta och ja, jag hade att sånt att säga nu. Känner jag kunna räva mig. Men det är verkligen en inte en räva mig. Att det är från 4 Korinthierbrevet 3? Ja. Ja. Tog det ständigt på 18 av vers 16 att vita att tid inte att tid är tempelgods, ante gods på utik. Øyer nå nækker tempelgods, skal god øye han. Tempelgods er høylagt, og det er tid. Altså, det er akkurat for meg som det er en nøytelig helse oppfyrelsen her, som mange kalt er øyelig ekverslet. Det er hoksa vi naturen her, hoksnar hatt. Og ikke vi tog anta som gjør dere vursdom til å hoksa, det är trygg. Jesus säger vi tar på Jakob och Johannes att till vet inte för en anta till det är va. Akkurat, ja. Då han säger inte där sig själva, säger han i vers 18. Tidjes snackar med täcker över voice med han vill där. För han kan vara voicer, då vursdom när du har det snöjme till. Gode dorskap, skriva ju han som fänkar hina voice och svitsa torra. Men uppfattar, Herren känner också när hina voice och att här är och farfångtar. Anken röse sig tog av människan. Allt är ju tyckare. Det har varit Paulus, Apollos, eller Kaifas, det har varit Heimeren, Loiv, eller Deje. Det har varit det i nuer, eller det komma skall. Allt har det tyckom till. Och tid har Kristus till. Och Kristus har det gått till. Ja. Alltså att det är otroliga märkliga nyherstöva. Hon är fantastisk. Han kommer att mig och så en standande. Att det kan vara god också. Ja. Och han vill ha åkna och sådana också. Och inte minst att det kommer till att det är omöjligt. Det är inte omöjligt gott. Och allt är möjligt gott. Alltså. Det har vi också om. Det är uppgave vidare sett vi här har fått. Ja. Jag hade helt annan standard alltså änden där. Ingen rose så till jag människan. Allt är ju tyckare. Ja. Och tid höra Kristus till och Kristus har gått till. Och allt det som så ligger i mitten här. Det är att till att vi tjänar för en öron så är vi bäj lite för en annan upp och få för en annan långt fram alene, ja. Så vi är inte isolerade, vi är skapt till fällskap som tyvärr blev bråten och i sin upprona, men som Kristus är kommen för att göra helt åter. Men det och jag sen kommer han så vill se något spirituellt det har lagt mest till det här som är ofta lagt mest till. Jag tar en näka etna så en bror i den här systern här. Ett att det gångskott och till vars att det här att det har glädje sig ju. Så kommer späckligt till frostingen. Det blir ju vad så då. En väntan då. Jag kuskar ju så att jag är glad för att jag ska gå så anjo. Och så visste jag då. Nu att han nu kommer han åter. Nu då ska glad över att jag har en annan. Pricka det så ut här. Hej du vill jag ta to. Till märkeligt vid frosting. Man ska verkligen känna Herren för att tackla frosting. Och när hjälp på öron. Ja. Och det samma. Ja. Det är kan bara och det är så mätare när man tydning att det här
som du nevnte ju Janne, lät jag. Ja. Uttrycket har lätas. Löje av honom och inte av sin egna vilja. Egen vilja, ja. Ja. Lätet tycker som livande stenar. Bitjo. Ja, det är en stantande gott. Ja, det är en glattare arbete med dig och steinen, så det tar lite sig, det tar inte juntan. Jag var inne det att det. Annars säger han här och i förra Korinthierbrev tror jag att det är bra att faktiskt tala vid till som vi antal i. Men bäst som vi hållt i, alltså menar vi tryckvant, ja. Ja. Som vi nyföringar i Kristus. Mjölk gav till kunna dräcka, mät gav till kunna inte. Tog i till att hållte tid inte än. Ja, till tål att det kälder nu. Tog i tid är hållt igen, ta i övont och träter tycker mittlen, tid tar inte hålltlig och ber att det kunna som människor och van. Att det är det mest uttryck. Att det är vännen till gamla människan. Ja. Och så säger han, ta i en säger Paulus med och en annan Apollos med tid inte människor. Kvärt till Apollos och kvärt Paulus tjänare som de kom till tryggvi och till eftersom Herren gav ögonen och kvarjon plantade Apollos vattnade men god gav växt kvarset han plantade att han vattnade till näka men god som gever växt han plantar och han vattnar åt till ska kvar få sin egna lön eftersom någon egna arbete tøy vid og samverska med gods, tider ækerlende gods, bygninger gods. Og etter til nøye mer given har vi som vise bytjemåster lagt rundene, og andre bytje av henne som du les, men øyne kvar så ikke til hvordan han bytjer av henne. Altså, jeg har alltid etter for jeg sagt han at jeg spiller saløtene at vi, som du sier, Jan. Ja, det. Men altså, Hvis hadde jeg så grei tala. Ja. Hadde jeg så klart tala. Han pakkade det slett ikke inn. Han sier det akkurat som det er. Og tog kjenner vi at han snakker om holdte, og ikke mener vi likam, ja. Nei, nettopp, ja. Så han tar seg om likam, tar seg han om det som tempel, hele antas, han nevnte. Ja. Og limer likamshansere, og til at jeg sier at likam til okken blir anbøye. Ja, tundu ikke løyvene som bor i okken, til at fremja hver rettvisesversk. Ja, og han sier også at det er likam som de brukte synda vi. Ja, nettopp. Det er der gjør jeg med sjalvan vi og i tikkum. Ja. At han Ja. Men det er nok så merkelig hvordan det er vesen å legge merke til. Altså, hvis du ikke er åpen for godet det du leser, åpen for hva han sier, men hever tankar som du har hørt andre si om det, eller at du selv har gjort tankar om det, akkurat. Så kan du knappt ikke svare på sjur. Vi hadde akkurat det her som Peter mener vi tar seg om avblanda og mjölk årsen. Ja. Og det kan så være nesten sagt en kamper i seg sjølven, særlig at vi er vaksen opp i øtles nere, at vi nærmest nå inn til seg avblanda mjölksene. Det er så nekk som du vet, forstyrrer og altså, overbevist, utan vi vet av det, det ikke den avblanda mjölken, men så gjør vi knapt viljen til andre mennesker, som kanskje ikke en gang er løy i det. Ja, jeg vet ikke om jeg har mer la hjertet, og at det er så omhetelig. Tøyre barsta, og det er ikke utfalt av seg enda. Det har ikke opplevd den. Så det er ikke så nøyga. Nei, men det lever øyla størst i okken. Ja, det vi er servonene som bor i okken. Ja. Det er alltid er så avfætlig verst at som man kommer opp i årene, så blir det sterskere og sterskere, ja. Og det er det som du så ofte har tid til, om så utvortsmennesker orker gang til grunn der, ja. Så enda nødvendig til innvortsmennesker orker, ja. Ja, det er prosessen her. Det er prosessen her. Hvis det ikke var at det her liv, og det lyskraften uges nere,
så fjärde det bara borster äldre vi blir. Ja. Och man säger så när vi runt hålla fast ut ja. Ja, det här inte kanske tog kom Halianten in i mentena. Så han säger den efter här Jesus Arnan förut att loja dotcha att titta ut allt med jag har gjort allt tecken och jag har sett det att det ska färra ut och bli avväxt. Och avväxt det ska vara vi så färgen kan göra det kan allt som det ber om. Och jag hade att ta lyft det han entertäcker och ta emot kapitlen hon här. Det är så dyra bara. Ja. Så tror jag att vi är ju insiktlöjliga i andan och bara gamla tog eller något tog till posteren med hej stora tryckning och pröva väl att in och ta stämpla och ta frimärka. Så att det där att arbeta för att rätt ställe. Akkurat, ja. Och det är samma vi andan. Ja. Bäja få det som han ska täcka mojnon, säger han, anten och kontra tecken. Ja. Och här akkurat jag har tanken här när du pass på det, att det är hela anten som adresserar. Ja, det är anten som adresserar. Vi har brukt till att bära brev ut, men vi har brukat till myntena. Men det är han som adresserar. Ja. Till. Ja. Och adressen är Guds människa. Ja. Och Jakob som ska vara trofast. Vi möter honom som lyter honom så nägt till. Att det är att det har hållit en standard. Förstår inte det? Ja, det kan det gott. Ja. För i Jesu navn så prysar vi och tackar där för att du som erst lyses upp här, du som har skapt okken, dri okken inn i hendan heimen, og som så hever født okken av nudjon til å være bøden tøyne her. Født okken vi heilige andan og i jøgnen til å dyra bæra blåe som sånne tøyne uthelte av krossen og for synder okkara. Takk der feir, takk der for at du erst verilig en feir, en papa, ein babba fyrir okkon som tryggva. Du er tjåkon alltid, vi nøye tøyne, vi kærlega tøyne, vi oppmuntring tøyne til at vi liva hetta løyva. Takk der fyrir alt dei som lusta og suttja i det, Herre. Takk fyrir at du vi nøye tøyne talar inn i hvert enkel hjärsta tja okkon ödlon, lukka negv inn i hjärsten tja okkon som sitter her, som tja teim som lusta og teg motor. Tui at hette tutt år og nøye til okkom. Vi var signa land og folk akkurat ut til å dyra bare navn i Jesus. Amen. Så var det her som parten av Gjerstamal kom at enda, og vi færre takka for okkom. Og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pedersson som redigerer ljå, Paul Færre og jeg sjølver, Daniel Adol Jakobsen, tusen takk for hesfer. Og parten av Gjerstamal som her var vært, det kan du finne av YouTube, om du leitar av Iktus Sjånvarsp. Her som pastoren, han kommer eisen av å lagt ut her, han kommer eisen av å sende av Kristelig Kringvarsp. En annen for, tusen takk for Jesu for.